Kom og besøk kaféen med Rika Maritim. Den beste kaféen i byen. Her kan du nyte en god kopp kaffe eller god mat, hvis du vil det. Vi har flotte folk og godt selskap. Bare snakk med vår beste daglige kunde, Sofus. Ja, jeg sitter nå på kaféen. En kløktig restaurant med mange ferdigheter. Gjerne. Jeg har nøtet kaffen min hver dag. 3 ganger til dagen har jeg sittet der og drukket kaffe i 22 år. Ja. Her på kaféen kan du sitte i hva slags vær du vil. Jeg har overlevd i alle år her i all slags vær. Jeg har sittet i snø, i hagl, i regn, i sol, og jeg har til og med overlevd jordskjelv og all slags, selv om det ikke kommer jordskjelv, men vi sier det. Nå ser du så kommer jeg bygge. Nei, nå må jeg ta på hett og... Oi, det var sprudlende vær i dag. Ja. Jeg overlevde med dette. Kaféen det, vet du. Ja. Det der var deilig for meg, vet du. Kanskje ikke du synes det er deilig, men det er fantastisk, vet du. Ja. Nei. Jeg sitter her og nyter. Oi, ja, men... Ja, oi. Det regner sikkert mye nå. Nei, men nå... Det var jo... Oi. Nei, det var vist ekstremt. Jeg tror vi må gå i deg. Oi. Jeg støtter. Ja. Det er vist ekstremt. De slutter, vet du, så himla greit. Nå må vi jo sitte inn i noen tanks, vet du. Ja. Det var jo litt fart og sånn å begynne å regge inn. Hei, Birgitte, ja, kom og takk. Birgitte, min lille by, hun kommer hver dag og sitter sammen med meg. En kjempesal. Hei, da. Hei, Sofus. Du må ta på deg et, og jeg er skikkelig i byen. Oi, dette er jo ekstremt. Jeg kan ikke få jo... Ja, jeg så det var skikkelig galt i dag. Det er ikke helt på normalen, akkurat. Har du sett det nye VG-oppslaget? Det er jo skikkelig kløftet av han der Ole Gunnar Solskjær, vet du? Ja, han er skikkelig flott da, altså. Så godt der som du regner, det var ikke helt... Det var ikke helt normalt i dag, altså. Han er så flink til å trene Molde og greier, vet du. Det er jo helt fantastisk. Han fikk om opp, han er jo i gang igjen. Han skal jo... Oi, det er ta på den der... Det er OL-søkken. Ja, det er jo kjempebra. Ja, det er også han... Hvordan? Han fikk om opp. Men du, Sofus, han fikk om opp. Han er så flott, han har så fine mager. Og jeg koser av kjærlighet når jeg ser han. Jeg synes ikke noe av han. Nei, vet du hva? Dette er dårlig, Sofus. Viktig! Å nei! Det tror jeg går over. Det tror jeg går inn. Nei, men gå til på kaféen. Hvordan kan vi gå fra kaféen? Jeg er jo 24 timer i døgnet. Man må jo ta det når sjansen kommer. Ja, Sofus. Stopp. Ja, hvordan går det med... Det kan jeg valgte. Det er hunden min. Han er 72 år. Han har kløkt i beinoppbygningen. Han tygger på tøflene mine og spiser opp maten min som jeg har tatt med fra kaféen. Jeg vil også ta den med her, for de går etter den opp hele restauranten, hvis du skjønner hva jeg mener. For det er så spennende ute og kaller det uavgjort, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Jeg skjønner alltid godt da. Skjønner. Nei, men du, Birgitte. Ja? Hvordan går det med deg? Jeg har ikke snakket med deg i evigheter. Hvordan går det? Jo, i går så skulle jeg rydde i hagen, vet du, og så fant jeg en rotte. Og så tok jeg med meg inn, og så kastet jeg... Det er Steinar! Fant han i kursen min i går? Ja. Han er 88 år, og han lever et knallhardt
livet så kjenner jeg med det. Jeg skjønner det så godt, Sofus. Sofus? Ja. Kan jeg få kaffe? Kaffe, det må de spørre på arsenalet om. Det er min kaffe. Snakk om noe annet. Kjenner du han også, Johannessen, Sofus? Er det direktoren? Ja. Ja, han kjenner jeg godt. Jeg har tatt med noen prater med nå ute i byen av og til. Han er jo en kjekk kar, og han er veldig informativ og skjønner hva han og jobber opp med mål og fullfører de. Ja, den skolen han jobber på, den er jo flott, den, men det må jeg sette litt minus i boka på, hvis du skjønner hva jeg mener, er jo at han ligger så dårlig, vet du. Han ikke som beliggenheten hans. Han ligger liksom nede i hålet, men han burde ligge stopp for siden av kaféen. Det hadde vært en god idé. Jo, andre bygg som burde ligge for siden av det er en slags energi. Det finnes jo til Operahuset, Holmenkollen, og så er det jo det der Eiffeltårnet og Colosseum i Roma, ja. Og så var det jo det der flotte bygget, det der London Eye, det der Paris og jul i London, vet du. Og så var det jo Big Ben, og Ja, flere ting, og det kunne da vært huset mitt. Punktert av hjulet mitt. Jakka til han Rolf Kåre kunne vært her. Det er ikke noe bilder jeg går. Ja vel. Jaså, så interessant. Den har jo holdt seg i 100 år. Jeg kjøpte den for 99 kroner. Eller, den kostet 99 før, men nå koster den 98. Ja vel. Kjøpte den i går. Ja. Ja. Han har holdt seg i 100 år, vet du. Oldefaren min hadde den når han var... Ja, når han jobbet i militæret. Han måtte jo skuffe opp alt sånt en drit, vet du. Og moren min har hatt den, naboen min har hatt den, så det... Ikke den naboen min var fordi jeg hadde flyttet her, vet du. Ja, jeg begynte jo på bakeregner før, men ikke nå lenger. Nå bor jeg i blokka for siden av kaféen din, vet du. Jeg bor her, jeg! Ja, det er jo. Vent litt, Sofus. Du sa du kjøpte den i går? Ja. Og det? Jeg tror du begynner å få litt Alzheimer, se nå. Herregud, jeg går til legen din og sjekker det, fordi det er en farlig sykdom, altså. Det kan se masse problemer for de faktisk. Jeg er redd. Kan du banne på, Sofus? Det kan du banne på. Ja. For det ser når han koster med gulvet. Jeg kan ta ut en masse skit her. Veldig bra. Ja, ser du det fantastisk i det, Sofus? Nei, men nå sier de jo det, og herlig. Her er min 3 ganger i dag, men nå har jeg jo paraplyen min, vet du. Ja. Charles Dickens er så genial. Han som oppfant paraplyen, vet du. Han er så genial. Jeg kunne finne en egen paraply. Ja, men Sofus! Var det Charles Dickens som skrev Oliver Twist? Nei, nå må du slutte. Du har fått Alzheimer og gått til legen din nå før jeg hadde. Ja, har du meg? Vi snakker i morgen på samme tid, samme sted. Ja, men jo, vanlig hverdag på kaféen. Ja, de er jo kløktige alle sammen som jobber. Jeg har sett på det går. Amsterdam for å finne ut samme ord. Ha det bra!
Og nå, ja, ja, hva skal vi si? Buss. Ja, Café René er en kløktig restaurant med mange talenter på stedet. Jeg greier ikke.